Neste på talerlista Maria Aasen Svensrud fra sentralstyret. Vær så god, Maria. Ordet ditt. Tusen takk. Gode kamerater, gode landsmøte. Jeg så imponert over oss, over partiet, for det har vært noen krevende år. Men etter at jeg har lyttet til alle her på landsmøtet, lyttet til Jonas og Kjersti, så det ingen tvil. Vi knallbra. Så når jeg fikk muligheten til å snakke denne debatten om organisasjonen vår, så passet det veldig, veldig bra. For organisasjonen vår den som bærer laget. Arbeiderbevegelsen AUF, seniorene, LO-familien, det oss. Og likevel, som dere vet, vi må fortsette å bygge laget. Det må flere medlemmer inn enn medlemmer ut. Og jeg overbevist om at vi har kraften til dette. Og jeg ønsker at det må få mye fokus fremover. For dersom ikke vi passer på organisasjonen vår, så svikter grunnmuren vi bygger politikken på. Og at Arbeiderpartiet stort, og at arbeiderbevegelsen sterk, det ikke viktig bare for oss, men det viktig også for helt vanlige folk. Så dere, vi må også ta godt vare på hverandre. Og jeg, Kjersti, på sist landsmøte, så vi kan stå på scenen og snakke om det bra prosjektet vi har på netthet. Vi hadde en fin kampanje, og vi fremmet mange gode forslag i Stortinget. Men vi fikk ikke flertall for dem, så her har vi en jobb å gjøre etter valget. Og fremdeles får vi tilbakemeldinger om at unge politikere, og særlig kvinner, ikke ønsker å stå i politisk arbeid utover en periode. Hets og sjikane har gjort sitt. Folk velger heller å bruke tida på noe annet. Dette alvorlig for den enkelte, men det også alvorlig for demokratiet vårt. Vi har fremdeles en vei å gå, vi har politikken, og jeg gleder meg til vi skal gjennomføre den. Og så dere, jeg gleder meg vilt til valgkamp. Digitalt, fysisk, på telefon, hand i hand eller med munnbind og sprit. Tusen takk for meg.